Jeg står på din plass. Kan vi ta bilder først? Helen Malin, velkommen hjem. Takk du. Hvordan er det å endelig få spille hjemme for Tromsø-fansen din? Du, det jeg må si at det her var helt... Det var faktisk helt rått. Det var helt fantastisk publikum, og det var så utrolig kick. Så jeg merker at nå er litt sånn skjelven nå. Ja. Du fikk en fin kontakt med publikum. Hvordan føles det? Jeg bare synes det var så utrolig. Det ser ut som å se. Overalt hvor jeg snudde meg, så var det bare smilende ansikt. Og bare sånn, du bare følte en god stemning, og det er... Herregud, man kan ikke be om mer. Du sa tidligere til avisa at du ikke enda hadde blitt nervøs. Hvordan var det når du gikk på scenen i dag? Tror du det er alltid en nervositet som må være der, fordi at da blir du ekstra skjerpet. Også fordi at man er helt, altså, ja, det er jo en... jo, jeg hadde nerver, men samtidig så var det helt fantastisk å stå der. Og bare liksom få liksom responsen fra publikum, og det var skikkelig gøy. Og så fikk vi en egen oversettelse av en av låtene dine i dag. Det er helt riktig, yes. Den må med. Ja, nei, det var, jeg måtte, følte at den måtte frem i lyset, for den var rett og slett oversatt til norsk. Til nordnorsk? Til nordnorsk, til og med. Av noen som ikke er nordnorsk, det er det beste av alt. Så da var det greit. Hva får vi se og høre av deg i nærmeste fremtid? Det får vi se på nå. Nå er jeg bare, jeg er jo litt sånn her som tar litt sånne ting på spark og sånn, men nå skal jeg vel egentlig bare... Ja, nå fungerer ikke hodet mitt helt, merker jeg, for nå klarer jeg ikke helt å tenke klart, men jeg tror nok det blir, vi skal nå prøve å fortsette med, nå har vi et veldig bra sammensatt band, og jeg har ekstremt lyst til å spille mer, men ingenting er liksom planlagt akkurat nå. Vi tar det litt som det kommer. Skal du se mer av konserten her i kveld? Du, nå skal jeg rett og slett, jeg har jo en hel bataljon av italienere som er her, så jeg skal faktisk dra og treffe dem på et eller annet vis. Jeg vet ikke hvor, jeg bare følger med strømmen nå, og bare la meg dra i alle retninger. Det vet jeg faktisk ikke, men nå jo, skal jo sies at det er jo tre kvarter pause og sånn, så jeg drar vel litt frem og tilbake, men jeg. Vi får se! Kan ikke vi gjøre det sånn at vi tekker noen meter unna, så kan alle ta bilder samtidig? Slepp av å kvele! Er det noen ene bilder? Bare oppi! Enda lenger, kom an! Ikke sant?